Hei og velkommen tilbake til en ny video på kanalen min. Og i dag skal vi ha en real-time workout, altså jeg skal trene med dere hele økta. Så siden jeg fikk så gode tilbakemeldinger på den forrige videoen jeg lagde, hvor meg og mamma trente med dere gjennom en tabataøkt, så tenkte jeg at hvorfor ikke lage en til. Det ikke akkurat som vi har så mye annet jeg kan lage her hjemme. Og de fleste driver jo med hjemmetrening akkurat nå, og jeg vet selv at det veldig motiverende å ha noen å trene med. Og på denne måten så får dere jo på en måte trene med meg. Vi skal da ha fokus på kondisjon i dag, og det er for å få opp pulsen vår og for å svette skikkelig. Jeg legger inn et par litt styrkeøvelser underveis, men måten vi kommer til å jobbe på er 30 sekunder jobbing, 15 sekunders pause. Vi jobber to øvelser om gangen og bytter på de to, og gjør hver øvelse tre ganger. Så det er litt korte intervaller, så vi ser at vi skal ha et høyt tempo for å selvfølgelig da få opp pulsen. Det eneste vi kommer til å trenge er at vi kommer til å trenge en litt vekt på to øvelser. Da kan du ta en bunke med bøker sånn som dette her. Jeg kan vise her hvor mye mine bøker veier. De veier 5 kilo, og hvis du da synes det er nok, så holder du det. Hvis du trenger flere bøker for å få litt mer vekk, så gjør du det. Husk at nå handler det bare om å få trent, og all trening er bedre enn ingen trening, så om du ikke har så tunge vekter, så gjør det ingenting. Jeg har også en vektskive som jeg kommer til å bruke i stedet for kanskje, eller bytte litt mellom de, og den vektskiva er 10 kilo. Men bruk det du har, det er ikke så nøye, og det er bare et par øvelser hvor vi skal ha vekt, og du kan selvfølgelig gjøre disse øvelsene uten vekt. Men da tror jeg at vi setter i gang. Det første vi starter med er en veldig, veldig enkel oppvarming. Jeg kommer bare til å jobbe gjennom 4 øvelser, hvor jeg gjør 10 repetisjoner av hver øvelse. Jeg skal nå bak og vise øvelsene. Så setter jeg bare på en sang, jobber gjennom deg så mange runder jeg klarer mens den sangen spiller. Hvis du vil gjøre noe annet som oppvarming, så bare sett på pause her nå, og så gjør din egen oppvarming. Eller bli med meg på disse 4 enkle øvelsene. Jeg snakker ingenting nå i oppvarmingen, det kan jeg ta meg av etterpå når vi først begynner å jobbe. Oh my baby, got me staring at you, so I'm crazy. Watch you bend that back for me. We won't stop. Got your feet both locked. You get to fly with me. I can take you down for a ride. I take you around my life. Så mange runder jeg fikk til å gjøre
på den sangen jeg hørte på. Hvis du klarte flere runder, så det er også kjempebra. Det viktigste er at du føler at du er god og varme nå, og klar til å begynne å jobbe. Jeg tar da altså tida på mobilen min, men det kommer til å gå en klokke oppe her, tror jeg det, som teller ned hvis dere vil se det dere også, men jeg kommer til å telle ned for dere. Vi jobber som sagt da to øvelser om hverandre, 30 sekunder på hver øvelse, 15 sekunder pause. Nå viser jeg de to første øvelsene, og det er jumping squat og lounge to kick. Det er, jeg kommer til å få pulsen nå med en gang, så vær klar over det, men da skal vi ligge veldig jevnt i puls resten av økta. Så nå viser jeg deg to øvelsene. Jumping squat, setter deg så langt ned du kommer i en knebøy. Får med hopp. Du velger, hvis du ikke vil hoppe, så kan du bare stoppe her, sant? 30 sekunder. Så er det lounge med kick. Da går du bak i en utvalg. Kommer frem, kicket. Frem, kicket. På lounge til kick så tar vi ikke med hopp, fordi vi har så mye hopp i jumping squat. Så vi blir tre ganger opp på hver øvelse. Er du klar? Da setter vi i gang. Jeg tar bare tida på mobilen. 30 sekunders jobbing, 15 sekunder pause. Vi begynner om 3, 2, 1, vær så god. Jumping squat. Eller ute. Du velger. Sometimes I say that I want you back, but I don't know if I do. Sometimes I think about the good days we had, but they were bad days too. And I know love is like the phases of the moon. And I know you would say I gave up way too soon. Pause. Nå tok jeg bare høyre fot, så tar vi bare venstre på neste, så bytter vi den siste runde. Det ikke så farlig. Jumping squat igjen. 3, 2, 1, vær så god. Sometimes I say that I want you back, but det er en eksplosiv øvelse. Prøv å løfte deg på gulvet. Sometimes I say that I want you back, but they were bad days too. Sometimes I say about the good days we had, but they were bad days too. And I know love is like the phases of the moon. And I know you would say I gave up way too soon. Halvveis. Sometimes I say that I want you back, but I don't know if I do. Sometimes I think about the good days we had, but they were bad days. 2, 1, pause. En gang til på jumping squat. Men du kjenner det lover allerede. Det en tung øvelse å begynne med. Ok. 2, 1, vær så god. Kom an. Kan selvfølgelig for eksempel ta annen der med opp. Halvveis.
pulsen opp. Holder vi ved like. Når dere har pause, mens jeg viser de to neste øvelsene. Vi skal nå ha markløft og broad jumps. På markløft finn den vekten du vil ha, om det er vektskifte, bøker eller hva som helst. Vi vil prøve å jobbe med litt tempo her faktisk. Så vi jobber her. Begge beina samtidig. Strak rygg. Kommer ned. Strakest mulig bein. Opp. Så vi jobber her. 30 sekund. Broad jump. Da trenger du en liten lengde. Vi trenger ta sats. Og vi hopper. Snur oss rundt. Opp og tilbake. Frem og tilbake i 30 sekunder. Og veksle på de øvelsene. Da setter vi i gang. Starter da med markløft om 3, 2, 1. Vær så god. 30 sekunder igjen. Halvveis.
knallbra jobba. Det var runde to. Vi klar for en ny runde, men først ett minutt pause. Ok, da det de to neste øvelsene jeg forklarer. Dere har pause. Vi skal ha noe jeg kaller for froskastrekk. Jeg vet ikke navnet på denne øvelsen, men jeg synes den veldig effektiv når vi får kontakt med leggene våre. Og så skal vi ha en twist, men med samlet bein. Jeg vet egentlig ikke navnet på disse øvelsene, men dere ser når jeg gjør det. Ok, jeg viser det først. Denne froskastrekken, da skal vi ned og ta i gulvet. Men vi skal opp eksplosivt, helt opp og opp på tærne. Og det at vi går på tærne er det viktigste for å aktivere leggene. Så vi gjør det her. Opp, ned, opp, sant? Tempo. Twist inn. Da skal vi ikke bare twiste her. Jeg har tidligere vist denne. Men nå skal vi her. Og så skal vi jobbe her. Med armene. Vi kan trekke med sider på magen. Så vi prøver å jobbe med tempo. Eller du kan jobbe rolig, sant? Du velger. Men gjør deg klar for nye 6 runder. Da begynner vi altså med froskastrekken ned og helt opp på tærne. Prøv å skulderbredde på beina her. Når jeg starter klokka, så setter vi i gang. Om 3, 2, 1, vær så god. Helt opp. Kjenne seg pusten. Vi skal virkelig ta i. Klar.
Om 3, 2, 1, kom her. Med twiste. Da må vi ta med et lite hopp nå. Kom her, kom her. Og du halvveis. Knallbra jobba! Da er det ett minutt pause igjen. Og når dere ser, jeg har virkelig begynt å svette. Vi skal nå ha de to siste rundene med trening på gulvet. Hvis du trenger matte, så finn gjerne den raskt frem mens jeg forklarer øvelsene. Eller et håndkle, teppe, det samme hva. Eller du kan gjøre det rett på gulvet. Det er litt smak og behag. Men vi skal ha to øvelser. Nå for mage. Vi skal ha Russian twist. Så da trenger du også den vekten du hadde når du brukte på markløft, eller lettere vekt, eller tyngre vekt, eller ingen vekt i det hele tatt. Russian twist, da kan du enten ha beina opp av bakken, eller ned i bakken. Vi skal rotere vekten fra side til side, eller du bare bruker armene. Tyngre variant, beina opp fra bakken. Da legger vi oss ned, så skal vi senke beina. Enten en og en fot, eller du kan senke begge, men da må du stramme magen godt, sånn at du ikke løfter ryggen opp fra bakken. Hele korsryggen, ned i gulvet hele tiden. Eller du kan jobbe med tempo. Du velger. Tenk du øvelsene, veksler med på da, 30 sekunder på, 15 sekunder av. Er du klar? Da setter vi i gang. Annet siste runde her nå, med trening. Begynner med Russian twist, viser jeg med bøker. Vi setter i gang om 3. 2, 1, vær så god. Enten beina i bakken, eller over bakken her. Da skal du komme godt ned til sidene. Kom her. Da er det 15 sekunders jobbing. Halveveis. Russian twist, siste gang her, om 2,
1, vær så god. Kom an, 30 sekunder. Siste øvelsene vi skal gjennom. Jeg skal ha en plankevariant. Du står i planke, går ut, ut, sammen, sammen. Og så til venstre. Og høyre. Men selvfølgelig, du kan bare stå her i planken og bare holde, om du ønsker det, i 30 sekunder. Så skal vi over på hip thrust. Ta gjerne med vekta. Legg noe oppå her, og vi skyver opp, senker ned, skyver opp, senker ned, i 30 sekunder. Det er dagens to siste øvelser, og så er vi ferdig med denne live-økta her. Håper du er klar, og håper du er klar til å bli ferdig også. Da begynner vi med planke. Den verste, om du spør meg. Gjør deg klar. Du velger om du bare vil holde planke eller være med å jobbe. Om 3, 2, 1, vær så god. Ut med høyre, ut med venstre, inn, inn. Og så ut med venstre, høyre. Superhero.
være nå, så er vi i mål. Siste på planke. Gjør vi klar om 3, 2, 1, og vær så god. 30 sekunder. Folkens, tommel opp til dere. Kjekt at dere ville være med meg og trene på nok en ny treningsøkt. I dag trente jeg alene. Det var litt tyngre, må jeg si, enn når jeg fikk mamma med meg på treningen. Men jeg føler jeg trener med dere når jeg snakker til dere. Jeg fikk ikke få svette, som dere ser her. Og som sagt, det er alltid de treningsøkt. Du styrer tempo, du styrer om du vil ha med vekt eller ikke. Det er til syvende og sist du som styrer økt og hvor tungt det blir. Og husk, hvis du vil ha flere sånne type økter som dette her, hvor jeg trener med dere, så husk å gi videoen en tommel opp, sånn at jeg vet at dere liker det, og husk å abonner på kanalen min her nede. Så sees vi i neste, og husk å ta vare på dere selv i denne perioden. Vær så aktive som vi klarer, for sånne jevne økter som dette er supert, synes jeg. Ha det bra!